Ok. Jeg skal ikke røre meg uansett. Er du sikker? Ja. Åh! Det kjente jeg uten spytt. Faen da. Dødskall. Åh! Yeah, right. Faen! Jeg fikk iallfall litt på meg. Må treffe. Var det mange som trente? Ja, et par. Sto i kø liksom litt. Så det Mario? Nei, men jeg så Bolafest. Hæ? Bolafest. En sling på fest, vet du. Kjempefest? Ja, han fest. Så han har mye muskler. Bolafest. Faen da! Oi. Ikke tatt inn på helvete. Nå. Postkall. Er du på 10 stykk? Igjen? Ja. Jeg må lage det klar da. Ja, snart begynner United-kampen. Ja. Faen. Lager deg klar. Så dødskall. Ja, det griner. Au. Kan du styrke i dag? Hæ? Kan du styrke? Ja. Skvatte. Hæ? Skvatte. Med... Ja. Knebøy. Ja, knebøy? Ja. Ja, hvordan er det? Kjenner du ikke så mye egentlig? Nei. Det er greit. Nei, jeg kjenner det når jeg strammer i knene. Ja. Sånn. Jeg får helle ut slutten. Ok. Jeg vil ikke ha det tunge. Tenkte bare å treffe den da. Åh. Så er det 100 poeng. Ok. Faen, han ble sur. Jeg skal kanskje ikke tatt det ut. Nei. Åh! Jeg tror igjen. Jeg var sykt redd for han til å treffe. Ja, jeg håper det. Faen da. Jeg brukte det. Åh. Jeg tenkte å litt spanjord. Satan, han var klar. Jævlig godt. Ok, nå tar jeg av meg. Ok. Nå. Jeg treffer også jævlig. Yes! Faen. Ja, jeg traff en gang. Nei. Jeg håper de gjør bra.